Høyre bekymret for at en svak sykehusøkonomi vil kunne medføre en lavere aktivitetsvekst i sykehusene og økte ventetider for pasientene. I regjeringens forslag til budsjett for sykehusene i 2023 ivaretas hverken pris- og lønnsvekst eller økte byggekostnader. Det er også i realiteten innført investeringsstopp for større prosjekter som ennå ikke er vedtatt. I budsjettet legger statsråden likevel opp til en aktivitetsvekst i sykehusene på om lag 1,4%. Aktivitetsvekst i sykehusene handler om at flere pasienter skal få den behandlingen de trenger så raskt som mulig. Vi er bekymret for at svak sykehusøkonomi vil kunne medføre en lavere aktivitetsvekst i sykehusene enn på mange år, og at pasienter må vente lenger på behandling. I ventetid så ligger tapte muligheter, usikkerhet, og for noen kan det bli lange perioder hvor livet settes på vent. I regjeringens forslag til statsbudsjett for neste år står det svart på hvitt at det ikke er noe mål å redusere ventetidene neste år. Da vil jeg gjerne spørre statsråden, er statsråden trygg på at regjeringens mål om aktivitetsvekst på 1,4% er realistisk i den økonomiske situasjonen landets sykehus står i? Statsråd Ingvild Kjerkol. Neste års sykehusbudsjett, som det nå er flertall for her i denne salen, det vil ligge over snittet under den forrige regjeringen. Og det ville ha vært i normale tider en solid økning som ga rom for både investeringer, aktivitetsvekst og det vi ønsker av nødvendig faglig utvikling i sykehusene. Så er det ingen hemmelighet at også helseregionene og sykehusene våre opplever dyrtid. Kostnadsøkningene er formidable i hele samfunnet, og det blir også krevende for sykehusene. Når jeg gir oppdrag til neste års helseregioner, så er det viktig at det er realistiske forventninger, og at man nå prioriterer. Vi har lagt opp til at det skal være en aktivitetsvekst. Det mener vi er oppnåelig. Det er viktig for meg å si at alle som trenger helsehjelp, skal få det, men jeg legger heller ikke skjul på at det blir et stramt opplegg. Og så må jeg få lov til å kommentere at den bekymringen som Høyre da har, den burde kanskje vært litt bedre reflektert i Høyre sitt alternative statsbudsjett. Der gjeninnfører man ABE-kuttet igjen for sykehusene. Det trodde jeg var tilbakelagt, i hvert fall i en situasjon hvor dette blir svært krevende som følge av dyrtid. Og man velger altså å øremerke 500 millioner til privat behandling. Det vil jo ikke bidra til å styrke sykehusene sin ivaretagelse av beredskap, viktige investeringer, faglig utvikling, forskning og utdanning og pasientbehandling. Takk. Jeg er veldig glad jeg kan få lov å korrigere statsråden på hennes inntrykk av Høyres budsjett. Vi foreslår å tilføre spesialisthelsetjenesten 917 millioner kroner. Det er 300 millioner som vi øremerker til kjøp av kapasitet hos private aktører, og vi skjermer sykehusene gjennom dette for ABE-reform og de ekstraordinære kuttene på grunn av at vi står i en vanskelig tid. Men vi vet at pasienter som må vente lenge på helsehjelp, lever med store utfordringer. Og jeg antar at statsråden var klar over at vi ikke var i helt normale tider da hun la frem forslaget til statsbudsjett for sykehusene. Hvorfor vil ikke statsråden gjøre mer for å redusere ventetidene i 2023? Hvorfor vil ikke statsråden ta i bruk den ledige kapasiteten som ligger i et nært samarbeid med private, slik at pasientene kan få rask behandling? Statsråd Kjerkol. Helseregionene tar i bruk samarbeid med private. Det skjer gjennom avtaler. Litt usikker på om det er denne spørsmålsrunden eller den tidligere vi diskuterer nå, men godkjenningsordningen fritt behandlingsvalg den avvikles fra 1. januar, og det betyr jo også
at sykehusene styrkes, fordi at de pengene da blir igjen i helseregionene til våre offentlige sykehus og til bruk av private gjennom avtaler. Vi har sagt at vi må ha realistiske forventninger til neste års budsjett. Det tøffe tider i alle sektorer. Det at vi ikke innvilger noen nye lånesøknader til nye sykehusbygg, det sier også sitt. Vi får mindre igjen for pengene i 2023. Det som er viktig for meg, det er at vi styrker sykehusene med 2,7 milliarder. Det er en økning nominelt, men vi må likevel forvente at man prioriterer tøft. Det vil nok bli vanskelig å forstå for mange pasienter hvorfor de må vente lenger på behandling dersom det er ledig kapasitet hos private sykehus som kunne ha vært med og tatt av og redusert ventetidene i helsetjenesten. Men i en debatt på Politisk kvarter på NRK i går, tirsdag 6. desember, som omhandlet regjeringens store kutt i budsjettene til Folkehelseinstituttet, så uttalte statsråden at sykehusdirektørene nå opplever at det budsjettet de får ikke strekker til, og at det vil gå utover beredskap. Kan statsråden utdype på hvilken måte beredskapen i sykehusene kan være svekket med statsrådens eget budsjett? Statsråd Kjerkol. Ja, det der sitatet tror jeg Tone Trøen skulle ha referert litt mer etterrettelig. Det var en debatt med en kollega av Tone Trøen om kuttene i FHI. De samme kuttene som Høyre har i sitt alternative budsjett. Mitt poeng var at sykehusene våre er beredskapsorganisasjoner. De vil måtte prioritere beredskap også i 2023. Det er bakgrunnen for at vi styrker grunnfinansieringen i vår profil neste år, sånn at det gir mer rom for å kunne strategisk prioritere de grunnleggende beredskapsfunksjonene. Det er en litt annerledes profil enn den forrige regjeringen valgte, som la en større andel på aktivitetsveksten, som for øvrig Trøen også var skeptisk til om var riktig. Så det er litt vanskelig å få inntrykk av hva kritikken er. Er det kuttene i FHI, eller er det sykehusbudsjettet? Trøen. Kjernen i denne saken er at helseministeren i går sier at økonomien i sykehusene vil kunne gå utover beredskapen. Det handler om sykehusenes evne til å reagere raskt når noe skjer, og håndtere helt ekstraordinære hendelser. Og da er det helt avgjørende for Stortinget å være orientert om på hvilken måte beredskapen kan svekkes på statsrådens vakt. Stortinget må forholde seg til det statsråden uttaler, og i Høyre er vi bekymret over de tydelige uttalelsene fra helseministeren på NRK i går. Og jeg må derfor på nytt spørre, på hvilken måte svekkes beredskapen i norske sykehus, eller kan beredskapen svekkes i norske sykehus med den svake sykehusøkonomien? Statsråd Kjerkol. Jeg tror det er en fordel at uttalelsene kommer fra statsråden og ikke refereres av Tone Trøen. Sykehusene har fått sin ramme for neste år. Det er en økning på 2,7 milliarder. Innenfor den så vil man prioritere beredskap, pasientbehandling, forskning, investeringer, alt det som spesialisthelsetjenesten utfører av oppgaver på vegne av oss alle sammen. Beredskap er et økt fokus i 2023 fordi vi har en sikkerhetspolitisk situasjon som tilsier det. Det betyr også at vi må se bredere på beredskap. Og så er det heller ikke sånn at vi kan bygge opp ubegrenset med ressurser i tilfelle noe skulle skje. Stortinget og regjeringen vil ha mulighet til å snu seg raskt hvis uforutsette ting skjer. Det har vi erfaring med etter 2,5 år med pandemi og krig i Europa. Jeg mener beredskapen er god, men vi følger selvsagt med hvis situasjonen skulle endre seg.